Jeg hadde aldri trodd at disse ordene skulle komme ut av min munn, men den isen der smakte helt for jævlig. I dag tenkte jeg å kjøre på med nok en Victoria tester-video. For til dere som har fulgt med på kanalen min lenge, så vet dere at er det en ting jeg elsker overalt på jord, så er det iste. Jeg drikker iste til hver eneste mukbang, til hver eneste mulighet. Det er iste det går i, liksom. I og med at jeg har et stort iste-elsk og inntak og det hele, så tenkte jeg jo, herregud, hvor rart er det ikke at jeg ikke har testet isteer før? Det finnes jo uendelig mange forskjellige iste der ute. Enten det er grønn iste, eller det er fersken, eller det er lime, eller hva enn det er, liksom. Så jeg har vært innom alle butikkene i nærheten av meg. Nå i disse koronatider er det jo litt vanskelig å dra langt unna og sånne ting. Men jeg har funnet de jeg har funnet. Så jeg har en knakende god pose fylt med masse iste. Så nå har jeg isteforbruk for 500 millioner år. Det er jo helt gull. Og nå skal jeg nyte livet i karantene. Så håper jeg å få meg en ny favoritt i dag. Jeg har kjøpt Fuse Tea med Black Tea, Lemon og Lemongrass. Iste med smak av guava. Selvfølgelig har jeg kjøpt inn den som på nåværende tidspunkt er favoritten min. Og det er grønn iste, den her. Iste med fersken. Fuse tea med black tea, apple og cinnamon. Og det som er veldig spennende er at den her kan du også varme opp. Så den, det står at den er like god varm som kald. Så har jeg selvfølgelig kjøpt to sånne iste-pakker. Den ene med fersken, den andre med lemon, som du blander ut med vann. Så har jeg kjøpt zero-iste med smak av fersken. Så denne her er det jo ikke noe sukker i. Og det jeg synes er ganske interessant er at jeg synes personlig selv at flere produkter uten sukker smaker bedre enn de med. Jeg er veldig spent på å se om dette er en av de. Fuse tea med peach hibiscus. I don't know. Og deretter har jeg da kjøpt forfriskende iste med smak av fersken. Så jeg har da 10 forskjellige isteer å teste i dag. Se det engasjementet jeg har for iste. Da vet du at elsk er stort, tenker jeg. Motherfucker excited! Så jeg har funnet frem et glass og skal smake meg gjennom alle disse fantastiske isteene. Det er flere av de her jeg aldri har smakt før i hele mitt liv. Det er flere av dem jeg har smakt. Jeg lurer på hvordan de smaker compared to each other. Så jeg er veldig, veldig spent og tenkte å gi terningkast fra 1 til 6. Så jeg tenker jo at vi kan starte med storfavoritten min, som er grønn te. Den her, som sagt, er livet selv for meg. Det er livets vann. Og noen hadde spurt meg om det er en drikke jeg kunne levd på resten av livet, så hadde det vært grønn iste. Oh my god. Det er så sykt godt. 100% terningkast 6. Neste tenkte jeg å smake på denne Fuse Tea med Peach Hibby. Jeg klarer ikke å uttale det. Et meget spesiell navn. Men den ser i hvert fall sykt god ut og står low in calories. Det er jo interessant. Den lukter veldig... No shit, det er iste, Victoria. Men den lukter veldig mye. Det smaker fersken absolutt, men... Men er det en storslager, tenker jeg? Er det virkelig det? Den er liksom sånn midt på tre, ikke sykt spesiell. Altså, alt av iste er jo godt selvfølgelig, så her blir det jo litt vanskelig å være kritisk. Men jeg vil nok gi den her en 3 av 6. Kunne absolutt kjøpt den igjen, men ikke første valget, og helt ok på smak. Smaker kanskje litt kunstig. Neste ut, det er også en stor favoritt, og det er iste med hvit guava. Det jeg liker så godt med den her, er at det er så intenst mye smak. Altså, den her smaker så mye, lukter så mye, er så sykt frisk, den her iskald. Den er så god, og jeg føler den skiller seg litt ut fra andre isteer. Den er ikke så mainstream. Om det går an å kalle en iste for mainstream. Prøv litt vinsmaking her. Litt rann ruta på det etter disse karantenetider. Du vet du har kommet til midtlivskrisa i en alder av 21 når du har begynt å nyte rødvin. Det tenker jeg er ganske interessant. Jeg tror faktisk jeg må gå for 6-eren på den også. Så får den grønn iste en 6+. Det skaper jeg nå på min skala. Neste iste ut. Hva var det for noe? Neste iste ut. Neste iste ut, dere, det er nok en Fuse Tea med... Du følte jeg var litt sånn reklamete. Fuse Tea med Black and Lemon Tea. It's fucking amazing and you have to buy it. Hashtag ikke respons. Ikke respons.
Nei, jeg kommer ikke til å få noen respons etter denne videoen her. Fusty med Black Tea Lemon og Lemongrass. Jeg er veldig glad i lemon. Generelt i alt, egentlig. Lemonade og alt sånt her. Så det i iste regner jeg med er digg. Å, herregud! Det lukta sykt godt! Det lukta skikkelig, skikkelig, skikkelig lemonade. Mer lemonade enn hva det lukter i iste. Oi, wow! Å, herregud, denne likte jeg skikkelig godt, faktisk. Mye, men mild på smak. Veldig frisk. Smaker lemonade, men is-lemonade. Rik på smak. Så dyp som jeg er, rik på smak. Denne her gir jeg terningkast 5. Deretter så har vi sort iste med smak av fersken. Og de isteene jeg husker fra jeg var liten, er egentlig den her og den grønne. Da fantes ikke alle de andre fancy fused tea with low on calories, no sugar shit. Da var det bare de her to. Så den her minner meg også veldig om barndommen. Men det har aldri vært den jeg går og plukker ut først i butikken. Dritgod. Og det som er rart med meg er at jeg er egentlig ikke så fan av ferskensmaker. Så det tror jeg faktisk er en ting dere ikke visste. Er at jeg hater det ferskengodteriet i smågodtyller på butikken. Buh, om det fortsatt eksisterer. It's a shame. Det smaker ikke godt for 5 flate ører, altså. Og ferskensmaker har jeg aldri vært noen fan av. Men den her synes jeg faktisk er en av de første ferskentingene som er litt digg. Så den her gir jeg 5 av 6. Jeg er snill på skalaen i dag, altså. Det må jeg bare si. Neste ut, det er nok en Fused Tea. Da har vi Fused Tea med Black Tea Apple Cinnamon. Enjoy hot or cold. Men jeg er jo fan av iste. Derfor skal vi enjoy den cold. Den her, jeg føler den kommer til å lukte litt sånn jul. Ok. Å, herregud. Den lukta jo når du går inn på såpebutikken, parfymeri, og lukter på alle mulige såper, så blir du litt sånn kvalm. For du har lukta på veldig mange såper, så du til slutt ikke klarer å lukte hvilken lukt den såpa foran deg lukter. Og så er du bedøvd i nesa, for det lukter så mye, men det lukter samtidig godt, og så... Ja, sånn lukter det. Det lukta liksom sukkerspinn og unicorns, liksom. Nei, denne var jeg virkelig skuffelsen når jeg finner en iste jeg ikke liker. Litt sånn tår i øyekrukken her nå, fordi at den der, den var ikke god, altså. Jeg hadde aldri trodd at disse ordene skulle komme ut av min munn, men den isten der smakte helt for jævlig. Det smakte medisin og helvete, og den der får ikke terning på skalaen en gang. Greit, den kan få en terning 1. Terning 1. Terning 1. Teroiste med smak av fersken er neste ut, og jeg er veldig spent på om jeg kommer til å like den her bedre eller dårligere enn den med sukker. Den lukter i hvert fall identisk. Ser identisk ut. So here we go. Ja, smaker sunnere, ja. Det gjør det. Det smakte egentlig vann. Litt sånn dash av fersken oppi. Når du tar agurkbiter i vann, det smaker jo ikke noe. Let's be real. Jeg gir den en terningkast 3. Midt på 3. Utvannet og deilig. Ja. Neste ut er jeg veldig spent på, fordi det er også iste med fersken. Gud, så mange fersken smaker da. Men det her er jo mer en sånn juiceform. Den selges jo i en juicekartong, liksom. Oi, det lukter sykt mye. Jeg føler vi offisielt er på en sånn vinsmaking her. Bare litt mer sånn barnevennlig vinsmaking. Ja, altså den var helt grei. Jeg ville kanskje ikke kjøpt den igjen, men den, altså for all delen er god. Men den er sånn, jeg har min favoritt, you know. Tror kanskje jeg må gi den 3 av 6. Vi har 2 to go etter å allerede ha smakt på 8 isteer. Og de 2 siste er disse pulverpakkene, holdt jeg på å si. Og da har vi da fersken og sitron, så jeg er veldig, veldig spent. Og den var god. Litt for mye ferskensmak fortsatt for meg. Men den var god og frisk og veldig, veldig kald. Og så er det sitron. Åh, ja. Veldig, veldig, veldig god. Veldig frisk. Rik på smak. Jeg klarte å blande perfekt, faktisk. Og når jeg skulle lukte på den pulveren, jeg dro jo pulveren opp til hjernen min, ja. Så det var jo helt grusomt. Nei! Og da er det offisielt istepulver på hele rommet til Victoria Skjøv. Takk for meg. Ok, så etter litt opprydning så er vi tilbake. Og terningkast, jeg vil nok gi fersken terningkast. Jeg gir den en 3, altså. Nå er jeg litt kritisk. Men iste er jeg så glad i, og denne var jeg ikke så glad i. Den var veldig god, men terningkast 3. Lemon, terningkast 4. Så jeg synes totalt sett at vi har fått ganske mange gode rankings. Etter å ha smakt meg gjennom alle de 10 forskjellige isteene, så er det fremdeles grønn iste fra Tine, som er min favoritt. Og den jævligste isteen av alle kom ikke som et sjokk at er Fused Tea, Apple Cinnamon, Black Tea...
Den var ikke høydere. Så her har dere favoritten og taperen ut av testen. Resten synes jeg var sykt gode. Iste er jo min favoritt i verden. Så gjerne kommenter nedenfor hva deres favorittdrikke er, og hva deres favorittiste er. Det er veldig interessant å høre. Og så håper jeg dere synes det var gøy at jeg testet min favoritt. Jeg har i hvert fall mye å kose meg med nå. Og tenkte å belme ned på x antall ister resten av kvelden. Så jeg har litt å gjøre. Så kommenter oss gjerne nedenfor hva dere vil se i neste Victoria test. For jeg synes det er sykt gøy å lage for dere. Og så håper jeg dere får en fantastisk dag videre. Gjerne dagens video en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Og så gleder jeg meg veldig, veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det!